fy faen. Dette her er bare helt... Hør på afterski. Hør på afterski. Hør på afterski. Løype, løype! Her kommer Snowblast-kongen og skal ta en 50-50 ekle flipstein med penguin walk og hologram. Indy 360 Ollie Kickspin Mac Trogen Twist med bananbrett etter Kjetil. Skal du være med våken? Skal du være med våken?